I oppgave C så skal vi regne ut fortjenesten etter T dager. Det er jo tross alt profitt de er interessert i her. Så vi skal først finne et uttrykk for fortjenesten generelt sett, uavhengig av hvilket tidspunkt som har alle antall dager som har gått. Og deretter skal vi regne ut profitten etter 8 dager. Så pi av T, det er lik inntekta minus kostnader. Dette er profitten, eller fortjenesten. Inntektene, da vet vi jo det at for hver respons så får vi 20. Så vi har i hvert fall I0 her. Så må vi gange med totalt antall personer som man tror markedet består av. Altså det totale markedet. Så det totale markedet, det er estimert til 10 millioner, altså 10 ganger 10 oppe I de sjette. Så vi må gange den der med 10 ganger 10 oppe I de sjette. Så dette står I oppgaveteksten at man antar at det totale markedet består av 10 millioner personer. Responsfunksjonen andelen av disse 10 millionene som faktisk responderer etter T dager. Så her kommer den. Det jo da F av T. Sånn. Da har vi totalt antall personer som har respondert, ikke sant? Dette, husk at dette en andel, en prosent, gange med 10 millioner, gange med det vi tjener per respons, nemlig 20. Så dette inntektene. Minus kostnadene. Kostnadene total, fastkostnaden C, altså det koster å lage reklamekampanjen, pluss 50 kroner hver dag, 50 000 hver dag, så det minus 50 ganger T da, siden T representerer de dagene som har gått. Så hvis vi setter inn for F av T, F av T her nå, og setter inn for I0, så får vi 200, 20 ganger 10, 200 ganger 10 oppi de sjette, ganger 0,8, parentes, E minus 0,3 T, sånn, minus 300 000, minus, det skal være 50 000 her da, minus 50 000 T. Så dette her profittfunksjonen deres. Hvis vi skal finne profitten etter 8 dager, så setter vi bare ganske enkelt inn pi av 8 da. Sånn, så vi setter inn 8 for t her. Og hvis man, ja, det lurt å skrive på her da, 200 ganger 10 oppi de sjette ganger 0,8. 1 minus e oppi de minus 0,3 ganger 8 da. Minus 300 000. Minus 50 ganger 8 da, siden det var 8 dager. Så hvis vi da setter inn I en kalkulator, så finner vi at dette her ca. 144 785 127. Altså over 140 millioner kroner I inntekt. Ganske bra I løpet av 8 dager.